Sjøhuset er en tilrettelagt opplæringsarena hvor vi først og fremst har fokus på at ungdommene skal oppleve mestring og finne ut av hva de egentlig vil bli. Og så er målet vårt å få dem ut i en lærekontrakt eller en jobb. Det er det vi gjør på Sjøhuset. På frisørlinjen er vel ting jeg trenger til å ta fagprøven. Akkurat det jeg trenger. Klipping, farging, strukturtegninger som må til for å ta eksamen. Og jeg får med meg alt jeg skal. Det som jeg synes er bra med Sjøhuset er at du treffer mye personligheter. At alle sliter med sitt på en måte, og får mye tilrettelegging også. Frisørlinja er for de som vil bli frisør, for eksempel drukna hvis de går på vanlig videregående. Drukna i teorien og allmennfag og sånne ting. Det gjør du ikke her. Da får du det du trenger. Jeg valgte design og håndverk fordi jeg er mer interessert i tegning og design med klær. Det som er bra med Sjøhuset er at læreren er veldig opptatt med elevene, at de skal ha det bra, og at de får ønske det som skjer videre. Og jeg synes det er bra at lærerne fokuserer veldig mye på elevene, hva veien de skal gå og hva de vil. Vi er en avdeling som jobber med de elevene som trenger litt ekstra i skolehverdagen sin. De som kanskje har hatt en skolehistorikk som har vært litt utfordrende eller litt vanskelig. Det kan være faglig eller sosialt. De er det med jobber med. De er det med ønsker inn, og de er det med møte. Og det som er viktig for oss, det er jo å møte dem der de er, og ta utgangspunkt i de forutsetningene de kommer med. Vi har også elever som er ute, vi har en stor gruppe med elever faktisk som er ute i praksis, som vi også følger opp. Vi har en ordning som heter praksisprøve, der elever som er flinke å jobbe, men også skal ønske å komme seg videre til et fagbrev, kan komme inn en gang i uka og ta fag. Og da tar de det som de andre tar, bare de tar det mer kompakt da. Det jeg liker best med restaurant- og matfag er at jeg lærer nye ting. Jeg lærer å kutte, lærer om hvordan vi skal gjøre det rent. Det er ganske kjekt for meg å komme på en ny skole og lære nye ting. Det er helt himmelrikt. Jeg vil anbefale å søke restaurant- og matfag. Nei, jeg heter Matheus Brenden. Jeg er 16 år, og på bygg og anlegg så lærer vi om litt forskjellig utstyr og hva vi kan bygge og litt sånn forskjellig da. Jeg valgte bygg og anlegg fordi jeg synes det er et ganske gøy fag. Jeg liker også å stå og hamre i treverk og alt som er. Og jeg synes det er kjekkest med det at det ikke er så mye lekser og sånt forskjellig da. Så det er et bra fag. Det passer vel for de som liker å være ute i aktivitet og ja, bruke forskjellig utstyr og lære om faget generelt, da, om byggfaget. De som ikke liker å sitte i klasserom 24-7, det er der jeg synes det passer for. Da.